Som virkelig betyr noe i vårt deilige land, er velkommen i det gode selskap. Kun den ypperste elite og dannede stand er velkommen i det gode selskap. Her er mangt å lære, her er makt og ære. Ordinære er ytterst få av her i det gode selskap. Ja. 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 Du? Hva? Ja, altså, hva, hvor, altså, har du... Jeg beklager. Det var ikke meningen at du skulle drikke den teen. Den var til liv. Hva snakker du om? Jeg forgiftet deg i går ved et uheld. Forgift? Men, altså, det er jo... Det er jo fantastisk. Dette er genialt stoff til selvbiografien min. Hva? Så, dette kan jo bli en klassiker. En Romeo og Julie. Og jeg får oppleve slutten selv. Å, ja! Får jeg være Julie? Ja, altså, når litteraturen blir så levende at den blander seg med det virkelige livet, da er det den eneste utgangen på dette. Karl Ivar, har du tenkt noe mer på det vi pratet om i går? Så det var ikke en fleip? Nei, selvsagt ikke. Altså, så hvis du støtter meg som stortingspresident, så skal jeg la deg bli president i statsball, ja. Jeg ser i grunnen frem til å se dere alle på etikettekurs i kveld. Du snur, du snur. Kan vi snakke litt under fire øyne? Ja, selvsagt. Jeg trenger ikke dine øyne nå, Karl Ivar. Du nevnte jo for meg i går, Kjell Magne, at du misunte dine prestekolleger som styrer i de muslimske landene. Ja, gjett om. De bestemmer jo alt selv, og slipper å slite med uregjerlige storting og småting. Ved å slå sammen, Kjell Magne, så tror jeg kan tilby deg en svært interessant stilling som åndelig leder og ypperste prest. Ypperlig? I hvilket land? Irak. Mille Moses. Skal jeg, Kjell Magne, bli... Kjell Mulla? Allahvar! Hakla! Nei, men Sven Olav Høyby! Du, hva gjør du her? Det var han Ariladen som ba meg komme. Har du sett han? Nei, men han skal på etikettekurs om en liten stund. Det var ikke morrapilser vi på. Nei, det har jeg alldeles ikke. Vet du hva? Når jeg tenker meg om, så kunne vi kanskje fått deg også inn på det etikettekurset. Ja, du er riktig nok ikke kvalifisert til å delta, men hvis det kan være med å hindre Sonjas migrene, så tror jeg jammen det er verdt, altså. Ja, hvis du skaper meg morrapils, du, så er jeg med på hva som helst. Men å gjeninsette Saddam Hussein? Derfor en god sak. Og dere to kommer til å utfylle hverandre på en jæklig god måte. Ja, når du sier det. Men jeg vil jo også så fryktelig gjerne bli fotballpresident. Men det blir du jo. Altså, der nede bestemmer pressene alt. Fotballen også. Dette må vi få til, Kjell Inge. Jeg mener, Iraks folk og fotball, de trenger jo en kapasitet som er. Betyr det at jeg var dronning Herborg den første? Ja. Og jeg blir kong Ari den harbalne. Nei! Du må være mjuk. Kong Ari, den blautballne. Jeg er Kristin, jeg er klar, og i kveld er Saddam tar. Jeg er Kristin, jeg er klar, og i kveld er Saddam tar. Det første jeg har tenkt å snakke med dere om, det er benstilling. Dette er meget, meget viktig, for her er det mange som fusker i fag. Når det gjelder herrenes benstilling, så kan dere altså ta den ene foten litt sånn forsiktig over på den andre sånn, for det... Nei, men hva er det jeg ser... Har dere ikke sokker på dere?
Nei, nei, vet du hva? Når det gjelder fotetikette, så kan dere altså ikke ta etter en som er oppdratt på en slimete fisketråler i et par gummistøvler, eller hva sier du, Kjell Inge? Unnskyld, Venke. Nei, det går virkelig ikke an, nei. La oss høre hva vår eminente store oppdager Thor Heyerdahl sa om etiketteemnet. After I'd been on the boots and bad the island, I came to the faste lavens øya. Der fastet de the whole year around. Unntatt to faste dager i uken, som var søndagen og ramandagen. On the flashes, eller på flaskene som det heter på norsk, så hadde de noen utrolige etiketter. Og det var nok for å være fin og nytt, men for å vite hva de til enhver tid drank. Og det er grunnen til at det er very important with the etiquette. Ja, og den som skal holde dagens kurs, det er vår eminente etikettemester Thorvald Stoltenberg. Det viktigste ordet i diplomatiet er skål. Men først av alt i dag skal vi fordype oss i cocktail. Og cocktailen serveres i slike grunne glass. Ja, det er i grunnen for at det der at man ikke skal kikke for dypt i glasset, da. Det var smart. Ja, personlig så kunne jeg tenke meg at de var litt dypere. Ja, du kan spøke. De kan jo ikke være så dype, skjønner du, for da får man ikke tak i det der lille bæret, da, vet du. Det bæret, det er opphavet til det man kaller å spise kirsebær med de store. Se, Kristin, da. Du ble dårlig skremt nå. Alex, leker du med livet? Er du klar over? Jeg var 2 sekunder for å peppere det med kule. Du trodde jeg var det dyrikt. Jo, jeg må si du er drita god å kamuflere det. Man spiser jo også i diplomatiet, og da begynner man med bestikket som ligger ytterst. Og legger det på innerlomma. For så gå over til det glasset som fylles først, og det. Og det fylles, og det fylles, og det fylles, og det fylles. Inntil man går over til neste glass. Du herved utrop til min nestkommander. Du er drittkul. Hvor står det med? Det er umulig å si. Han er lite bra på å kamuflere seg han også. Ja, vil Kristin skjønne at Alex har brukt Saddam som lokkemat? Eller vil Alex oppleve at Kristin gjør Saddam til hakkemat? Følg med! Og det fylles, og det fylles, og det fylles, og det fylles. Og det fylles, og det fylles, og det fylles, og det fylles. Så jeg må få understreke at i min tid som utenriksminister så hadde vi en rekke gode alkoholfrie alternativer. Alkoholfrie alternativer, ja, men de var ikke gode. Bli sittende! Alex. Hotellet er herved underlagt min kommando. Har dere sett han, Saddam Hussein? Kjære Kristin, nå må du slutte med dette Saddam-tøyset ditt. Altså, du vet det at Saddam, han sitter jo trygt bak lås og slå. Han har fått avlusning. Ja, så dere grunn det der på fjernsyn med den avlusningen. Han hadde jo håret rett ut. Nå må vi som er litt grann kjente få en stopper for at de filmer før de har tatt alt. Å, herregud, klokken! Kongen kan være her når som helst!
allerede. Ja, velkomstkomiteen har ingen tid å miste nenn. Karl Ivar, kom deg går med en gang. Hva for Hager? Ja, du vet at han ikke likte å se det her sist. Men det kan du ikke. Ja, du må gå, vi kan ikke ha det her. Kom nenn, nenn. Kongen kom. Herbjørg, Herbjørg, den røde løperen fort. Ja, ja, skjerfe ditt, det fungerte så bra sist, så det... Nei, nei, men hva har du gjort nå da? Du kan jo ikke vaske ull på 60. Nei, men det er ikke sånn det er. Du skjønner, jeg har gråtet så fælt. Spar meg for de der unnskyldningene dine. Det får vi ta. Du, Alex, Alex, skaff meg en rød løper, og det er fort som fy. Mens Alex jakter på den røde løperen, gjemmer Kjell Magne sin nye allierte, Carl, i hagen. Her er det. Kan du ikke mene at jeg skal gjemme meg inni der? Du aner ikke hva du har å vinne på dette. Men ærlig talt, å sitte i en trestamme. Carl Ivar, du har aldri vært så nære stortingspresidentstolen som nå. Foreløpig kan du jo stå her og øve på å være egenrådig stammehøvding. For øvrig så er jo du like hul som tre, så det passer jo bra. Jeg hørte den siste der. Det er dårlig å si. Du ba om en rød løper, ikke sant? Ja, ja. Levende løper er bedre enn ingen løper. Hurra! Det var original, Wenche. Høstlig. Hurra! Hurra! Og da sa jeg til Slavdans Milosevic og Ralkedak Karasjes, dette løser vi med en longdrink i barn. Og det gjorde vi. Det er min plikt å informere hans majestet om at det er unntakstilstand. Ja, fru Foss har orientert meg. Kristin mener at det er hun som forsvarsminister som har kommandoen. Men jeg mener jo at det er som statsminister som har han. Ja, det er samme for meg så lenge jeg slipper. Men vi kan jo slå kron og mynt om det. Kron. Ja, det er med. Kron, det er vold. Ja, nei, altså ikke sånn kron... Kron, så, nei, dette ble, vi får elle om det i stedet. Elle, melle, misi, du har ikke det, hespetre. Hvem blir rakkar? Du, din stakkar, du har den. Bakgrunnen for dette møtet er at dronningen har ombestemt oss. Det slo oss, eller vil si det var dronningen du slo ned i. At vi skal benytte oss av Saddam-metoden. Saddam, jeg skjønner ikke... Så derfor har vi bestemt oss for å fortsette som monarker. Hva? Du kan jo ikke det, sikkert du lovte. I tillegg har Sonja funnet bakgrunnen for Maud Angelicas navn. Hva? Ja, Maud er jo efter dronning Maud. Og jeg skjønte at du gjerne ville ha med Angel. Men Ika... Det var da Sonja fikk mistanke om at Rimi-hagen er faren. Rimi-hagen? Ja, han med disse Ika-butikkene. Sveis, jeg sverger. Navnet Maud Angelica kom til oss begge samtidig. Ja, det er det samme for meg. Det er Sonja du må overbevise. Nå ble du stille nå. Jeg ser det positive i det. Nå slipper du i hvert fall alt trær med å være kong Ari. Hei! Nei, så hyggelig. Er ikke det selveste Helge Hammel og Berg? Ja, ikke sant? Er du snart tilbake med reisesjekken? Jeg har alltid drømt om å sjekke sånn. Sånn helt til blinde, bare gå etter stemmen. Først må jeg bare finne Saddam. Og når jeg finner han, så skal jeg bare peppere han fullt. Men du, ring meg da, hvis du trenger en storsjekker. Alex, kom igjen da, få ræva i gir. Vi må finne Saddam. That was close. No, you must hide faster than svint. Alex! Altså, svigefar, hør på meg nå. Du lovte, svigefar. Dette er ikke noe mer å snakke om. Dronningen har bestemt oss. Men altså, hør nå, vær så snill. Hør på meg da. Ari,
Nå er jeg nysgjerrig. Hvorfor var det med å komme? Jeg vil at du skal slutte å gi intervjuer til Sør. Det tar fokus vekk fra oss i kongeformulieren som betyr noe. Altså, nå må ikke du glemme hvem som har betydd mest for monarkiet. Ansvar. Ja, det er jo jeg som er opphavet til Ingrid Alexandra. Uden Svenno stanser monarkiet. Dyst. Når hun blir regjerende dronning, så blir hun like fin og folkelig som meg. Ja, du ser jo hvem hun ligner på. Ikke deg i hvert fall. Bare vent til hun får tenner. Altså, akkurat nå så har jeg veldig lyst til å se deg uten tenner. Unnskyld meg, men hørte jeg en liten uorenstemmelse her? What's wrong with you? It's only a keller. It's a bomb room. Okay, I know it's torture down here, but hopefully it will soon be better. You see, nobody will ever find you down here. Da foreslår jeg følgende. Siden Sjøhøver utgis to ganger i uka, så kan jo dere være der annen gang. Ja. Ja. Og da tror jeg faktisk løste den floket. Jeg har flere floker som er mer floket enn det. Ja. Og du? Jeg er skuffet over deg, svigerfar. Takk skal du ha, Torvald. Han guttungen har vært på å ta vekk levebrød for meg. Nei, ja, han gleder seg sikkert. Jeg tror jeg tar meg en dupp på rommet. Hei, gamle ørn. Hallo, kompis. Endelig ble vi alene. Ja, men si meg. Hvordan er det med blæra? Nei, den ligger vel på sprit på Folkemuseet, vil jeg tro. Apropos sprit, du. Se, jeg har en liten luring på lomma. Kom, så tar vi oss en liten drink. Jeg har i hvert fall selskapsblæra. Ja, noen har selskapsblæra, mens andre bare er det. Han har byttet til sivil. Se Kristina på sporet. Ja, og nå vil snart alle TV-stasjonene intervjue meg, og Kristin Krohn Devold vil være på alle slippe. Nå blir jeg bare Major Sjalløyken. Norges handlekraftige forsvarsminister Kristin Krohn Devold fanger på egen hånd med sitt eget våpen den virkelige diktatoren og massemorden Saddam Hussein. Kjære, nå må vi snart forsøke å få byttet i denne klokkeradion. Jeg må si, jeg synes det er synd, Sven, at vi må gjemme oss for å pleie vårt vennskap. Jo, jo. Men det er ikke så verst at vi er skapvenner heller, da. Nei, og det er jo mange som ville blitt svært overrasket for å få vite om at du faktisk er skapdranker på Munkholm. Ja, det er jo ikke et menneske som skjønner at jeg bare spiller fullt. Nei, det gjør du svært overbevisende, Sven. Og vi i Kongehuset er veldig takknemlige for at du påtar deg rollen som folkelig talerør som lufter tanker og ideer for et moderne monarki. Ja, og som talerør så kan man jo tillate seg å si mye. Og... ja, det er jo fulle folk og unge man skal høre. Sannheten er ikke det det heter. Jo, og dette var en glimrende idé, Harald. Ja, jeg må si Sonja, av og til så har hun noen lyse idéer, altså. Torvald, ta det sammen. Ja. Prøv å huske hvor dine uniformer her kom fra. Altså, hvis ikke... Venke har gitt den til meg, så da... da ja, hva da? Da må det ha vært Helge. Helge? Ja. Helge Hammel og Berg? Ja, riktig. Han lånte dassen min. Og når jeg tenker på det, så tror jeg faktisk altså han lånte dressen min også. Da sa han... Slapp av, gutta. Jeg kjenner opplegget dykker, men jeg skal ikke slabre til Sjåhøyr. Sjåhøyr er faktisk her og ser etter deg. Ja, de ville vite hva du... Om du syns at ditt nye barnebarn skal ta til side og la Marius være konge. Hva skal jeg si til det, Harald? Jeg må jo si noe rør. Det viktigste er oppslag og debatten efterpå. Ja, jeg får ta så forhold av deg med selskap så lenge. Ja, jeg har faktisk blandet en liten kolgepjolter til deg. Det ser du, det er så trivelig. Og selv har jeg en prinsessedrink.
Jeg pleier jo aldri å si nei til en pike med pjolter. Skål! Skål! Den var ikke snau. Jeg tror sannelig at jeg... Så lite barn, nå er dagen over. Alle barn i alle land ligger nå og sø. Hei! Du må komme ned, her er biblioteket. Jeg har en overraskelse til deg. Og du, ta med et trillebår. Jeg burde forstått at jeg ikke kunne stole på Kjell Magne. Altså, herreborg, er du sikker på at det her er... Slapp av, Ari! Har du ikke sett filmen om dronning Elisabeth og Henrik den tredje? Litt sovemedisin i kongekroppen er jo ingenting mot da. Men altså... Å, kanskje han skal sove i 100 år, sånn som Torne Rose. Jo, men altså... Kjøp på det, Ari! Kong Ari. Nå har Brimi gått over alle støvleskaft. Ja, til festmiddagen i kveld vil han servere røkt svinekam. Er ikke han klar over at det kan føre til kreft i hanekammen? Ille nok har kongen ha mistet festballongen sin, men at vi andre også skal gå rundt og risikere og miste og pådra oss både det ene og det andre. Nei. Men hvor er kongen da? Han pleier jo alltid å være presis. Reisesøkken? Hva er det du søker deg her? Kjære Gud, la meg få slippe inn i varmen. Amen. Vil Gud hjelpe Karl Ivar inn i varmen, eller sende ham til et mye varmere sted, vil Ari og Herborg sende kongen til samme stedet, og vil Saddam sende Kjell Inge og Kjell Magne til himmelriket, eller sørger Mrs. Devil så at alt og alle går til helvete. Alt dette og mange flere på kanten av avsløringer får du i neste og siste episode av Det gode selskap.